Hei, og velkommen til Skrem deg bort. Jeg heter Hilde Kristina, og i denne episoden så skal jeg lese en historie som en av dere tipset meg om. Denne historien heter Paradise Pine og er skrevet av C.K. Walker. C.K. Walker heter egentlig Rebecca Klingel og er en amerikansk forfatter. Hun skriver for det meste i kategorien grøsser, og i 2017 så skrev hun for TV-showet The Haunting of Hill House. Paradise Pine er den første historien jeg har lest fra denne forfatteren, men jeg kommer definitivt til å sette meg ned og lese de andre historiene hennes også, for denne historien var utrolig bra. Personlig er jeg veldig glad i skumle historier som har en eller annen form for twist. Så la oss kaste oss inn i Paradise Pine, og jeg håper dere vil like denne historien like godt som det jeg gjorde. For 5 år siden bestemte mannen min og jeg oss for å tilbringe Thanksgiving på en hytte oppe i nord. Vi planla å starte familie året etter, og derfor ønsket vi oss en siste romantisk ferie med bare oss to. Vi fant stedet på nett på en nettside vi har brukt tidligere, og booket hytta for en uke. Hytta befant seg rett utenfor Pine Top i Arizona, og eieren advarte oss om at det kunne være vanskelig å komme seg til og fra hytta om vinteren på grunn av snøen. Eiendommen befant seg litt over 2 mil fra den nærmeste byen, omtrent 6 kilometer fra nærmeste asfalterte vei. Aaron og jeg var riktignok ikke bekymret, siden jeepen vår hadde snødekk, og vi hadde også med dekkjeder. Vi kom frem en fredag ettermiddag. Fordi det var lite snø på bakken, kom vi frem i god tid før vi skulle. Vi bestemte oss for å ta en runde på hytta før vi tømte bilen for bagasje. Hytta, kalt Paradise Pine, var 3 etasjer høy og bygget inn i siden på et fjell. Den øverste etasjen besto av hovedsoverommet, som var tilkoblet en balkong via en skyvedør i glass. Inngangsdøren lå i 2. etasje, sammen med kjøkken og stue, og i kjelleren var det enda et soverom, en vaskemaskin, en tørketrommel og en vedovn som varmet opp hytta gjennom et stort rør som gikk opp gjennom alle 3 etasjene. Selv om utsikten gjennom vinduene var vakker, var det første vi la merke til da vi gikk inn, at hytta ikke var rengjort. Ofte når det gjelder eiendommer som ligger svært landlig til, vil eieren tilby å fjerne rengjøringsgebyret på 1500 kroner hvis du er villig til å rengjøre stedet selv før du drar. De fleste gjester velger å gjøre dette, men i de sjeldne tilfellene de ikke gjør det, sender eieren et rengjøringsfirma for å få jobben gjort. De forrige gjestene i hytta hadde tydeligvis bestemt seg for å verken rydde eller vaske, og de hadde heller ikke informert eieren om at de forlot stedet uvasket. Siden det var ferie og det var varslet snøstorm tidlig neste uke, bestemte vi oss for å rydde hytta selv og be eieren om å redusere regningen vår når vi dro hjem fredagen etter. Vi tok inn alt fra bilen og satte i gang med oppvask og klesvask. Etterpå laget vi en enkel middag, åpnet en flaske vin og spilte noen spill biljard på biljardbordet i stua. Rundt 18:00 begynte temperaturen å synke, så jeg ba mannen min, Aaron, gå ned i kjelleren for å tenne i ovnen. Jeg gikk opp på soverommet for å vaske ansiktet og skifte til varmere klær. Badet koblet til soverommet vårt var merkelig.
Det hadde ingen dør, hadde et ødelagt speil, og dusjforhenget var revet ned. Wow, det har vært noen cowboyer her. De hadde ikke engang tatt seg bryet med å plukke opp glasset fra gulvet før de dro. Forsiktig gjorde jeg det selv, mens jeg tenkte på dumhetene til de fulle idiotene som må ha oppholdt seg her uken før. Jeg tok noen bilder med telefonen min og planla å sende dem til eieren når vi kom tilbake til byen på mandag. Jeg ville absolutt ikke bli belastet for skade påført av de tidligere leietakerne. Jeg møtte Aaron i første etasje og fortalte han om badet. Vel, det er ikke det eneste som er ødelagt. Lyset i kjelleren virker ikke, og jeg kunne ikke finne noen lommelykt. Men jeg klarte å finne ovnen. Jeg sprutet litt av den billige vodkaen søsteren din sendte til oss, kastet inn en fyrstikk og håpet på det beste. «Ser ut til å fungere», sa jeg gjennom nå klaprende tenner. «Jeg kan kjenne at varmen er på vei.» Jeg holdt hendene mot metallrøret som gikk gjennom huset. «Hold kjellerdøren lukket, det er iskaldt der nede.» En av våre favorittting å gjøre når vi bor på en hytte, er å lese gjennom alle journaloppføringene de tidligere gjestene har skrevet i stedets gjestebok. Vanligvis var det bare ting som gikk på fisketur med barna, fanget fisk, eller hadde grillfest, spilte kort med familien. Men noen ganger fant du noe mer interessant, som «ble dritings, satte fyr på et tre». Vi fant fram Paradise Pine-gjesteboken og koset oss på sofaen. Aaron leste høyt de fire eller fem første oppføringene før jeg bestemte meg for å ta over. Vi var omtrent halvveis i boken da vi bestemte oss for å ta kvelden. Kvelden etter var vi sent oppe da vi hadde tatt en lang lur den dagen. Planen hadde vært å gå en tur, men det var alt for kaldt ute. Heldigvis, til vår overraskelse, brant ovnen i kjelleren fortsatt. Vi brukte hele dagen på å slappe av i stua. Etter middag øvde Aaron seg på biljard, mens jeg leste høyt fra dagboken, og jeg begynte der vi slapp. Jeg leste en times tid før jeg endelig kom til innlegget til gjestene som hadde bodd der rett før oss. Jeg var veldig interessert i denne. Disse menneskene måtte ha en god historie. Forfatteren hadde valgt å markere innleggene sine med datoer og tidsstempler. Det var over 6 sider, og jeg kunne allerede se at håndskriften forandret seg og ble vanskeligere og vanskeligere å tyde etter hvert som dagene gikk. Wow, de må ha vært dritings hele helgen. Se hvor rotete denne håndskriften etter hvert blir. Jeg holdt boken opp til Aaron. Kan du lese den? Spurte han, og slo ball nummer 8 ned i en hjørnelomme. Selvfølgelig, jeg er flink til å lese andres elendige håndskrift innen nå. Jeg sendte han et rampete glis og tok en ny slurk av vinglasset mitt før jeg begynte å lese. Søndag 4. november klokken 15.30. Wow, for en vakker hytte! Min kone og jeg fikk et innfall om å booke dette stedet for 2 uker, og vi kan ikke tro hvor heldige vi var. Vi klarte så vidt å komme oss hit med bilen, det er snø overalt, minst 30 cm dyp, og det er under 4 grader ute. Heldigvis er ovnen i kjelleren enorm, som lovet av Marissa, så alle 3 etasjene er varme og koselige. Mandag 5. november klokken 11.30. Vi er snødd inne. Vi hadde tenkt til å ta en snartur hjem i dag for å hente noen ting vi glemte, men det skjer definitivt ikke.
Veien uhåndterlig, så det ser ikke ut til at vi skal noen steder. Det ser heller ut til at vi kommer til å tilbringe mesteparten av dagen innendørs, mens vi drikker mimosa og spiller poker. Som du kanskje kan se, vi ikke særlig skuffet over det. Tirsdag 6. november klokken 19.25. Min kone Sara i ferd med å lage stekt kylling, og jeg skal endelig begynne å skrive. Dette tross alt grunnen til at vi kom hit, og jeg nekter å kaste bort muligheten jeg har til å kurere skrivesperren min. Det bare så vakkert her at jeg ikke har skrevet noe enda. Jeg så også noen gå i grensen til skogen i dag. Jeg aner ikke hvordan de overlever der ute. Vi vil ikke engang gå ut. Sist jeg sjekket var det bare 1 grad ute. Onsdag 7. november klokken 21. I dag har Sara og jeg laget en snømann og snøengler. Vi får ikke snø i Scottsdale, så vi vil nyte det til det fulle. Jeg har ikke klart å skrive noe nytt, men jeg redigerte de 2 siste kapitlene i boken min. Jeg tror skjønnheten til dette stedet for distraherende. Jeg bare tuller. Nesten. Jeg tror vi kanskje har naboer. Jeg tok meg en røyk på balkongen i går kveld, og jeg så noen ved grensen til skogen igjen. Han ekstremt høy, og absolutt nær nok til å kunne si hei, men da jeg vinket, gikk han tilbake inn i skogen, uten å vinke tilbake. Må spørre Marissa om dette? Hun nevnte ingen naboer i nærheten. Torsdag 8. november klokken 13.00. I dag tidlig våknet jeg og fant dyrespor rundt hele utsiden av hytta. Jeg vet ikke hva slags dyr som har laget dem. Sporene var i form av et rektangel, nesten som om de ble laget av enden på en treplanke. Da Sara sto opp klokken 11, hadde snøen stort sett smeltet, men du kunne fortsatt se dem. Jeg tror snøen vi fikk i går den siste vi får mens vi her. Himmelen ser ganske klar ut. Sara tror jeg i ferd med å få hyttefeber, så i dag skal vi ut på tur siden det så vakkert ute. Fredag 9. november klokken 07.00. I går kveld prøvde noen å komme seg inn i hytta. Jeg våknet cirka klokken 1 om natten, og lyden av banking på inngangsdøren. Ikke normal banking på en dør, men brutal hamring. Jeg gikk ned og tok med meg en biljardkø. Jeg spurte hvem det var, og hamringen stoppet. Jeg ventet noen minutter og åpnet døren, men det var ingen der. Jeg begynte å gå opp trappen igjen for å vekke Sara, siden hun sover tungt. Hamringen begynte igjen, mer brutal denne gangen, og fra den andre siden av rommet, på veggen ved siden av bokhylla. Etter et langt minutt stoppet det, og jeg satte meg ned på trappen og ventet hele natten i tilfelle de ville prøve på noe. Ingenting skjedde etter det. Fredag 9. november klokken 14.00. Jeg fortalte Sara hva som skjedde, og hun vil dra hjem. Jeg egentlig ikke overbevist om at det nødvendig, men Sara lettskremt. Jeg må innrømme at jeg litt skjelven. Jeg prøvde å starte bilen i dag tidlig, men ingenting skjedde. Jeg kan ingenting om biler, og jeg aner ikke hva jeg skal gjøre. Vi kan ikke begynne å gå. Det ikke dekning her ute,
og vi finner ingen hjemmetelefon. Vi snakket om det og ble enige om at vi skal vente her. Jeg vet at folk har leid denne hytta fra den 16., så vi må bare vente til de dukker opp. Jeg fant en vedøks som jeg flyttet inn på soverommet, i tilfelle de kommer tilbake for å trakassere oss mer. Jeg tror nok det er en hjemløs person som bor i skogen. Det var spor rundt huset igjen i dag tidlig, og jeg er ikke lenger overbevist om at det er dyrespor. Vi får se om de kommer tilbake. Lørdag klokken 5 om morgen. I går kveld var bankingen tilbake, men det var noen som banket på skyvedøren til soverommet vårt, fra terrassen i andre etasje. Jeg aner ikke hvordan de klarte å komme seg opp dit. Det banket på vinduet, forsiktig, nesten lokkende. En tynn gardin dekker skyvedøren, så jeg kunne ikke se hvem eller hva det var. Bankingen stoppet til slutt, og et minutt senere startet den igjen med samme intensitet som kvelden før. Jeg strakte meg over Sara, tok tak i øksen og sprang ut av sengen mens hun skrek. Da jeg kom til skyvedøren, hadde bankingen stoppet. Jeg rev gardinen til side, men det var ingen på terrassen. I måneskinnet så jeg den gå vekk fra hytta, tilbake mot grensen til skogen. Sara snublet bort til vinduet, og jeg viste henne skikkelsen som nå trakk seg tilbake. Hun dekket for ansiktet og gråt. Det vi så, skremte oss begge. Det er ikke et menneske. Den er høy, kanskje 3 meter høy og tynn. Den ser ut som en svart strekfigur, tynnere enn det er mulig å være. Den har ingen hender eller føtter, bare stubber, og ikke noe ansikt. Det er bare en svart oval uten ansiktstrekk. Kontrasten var grusom. Denne høye, svarte strekfiguren som gikk gjennom den hvite snøen. Den nådde grensen til skogen og forsvant. Jeg brukte den neste timen på å forsøke å roe ned Sara. Hun sa at vi måtte dra. Jeg tror hun har rett. Da vi endelig var rolige nok til å legge oss i senga igjen, var stillheten øredøvende. Jeg kjente at jeg sakte begynte å falle i søvn igjen, og fra denne stillheten banket det på døren igjen. Denne gangen på døren til soverommet vårt. Jeg kastet meg ut av sengen og tok tak i øksa igjen. Sara rygget inn i et hjørne og skrek. Da jeg åpnet døren, hadde bankingen stoppet, og det var ingenting der. Men inngangsdøren sto på vidt gap. Den er i stand til å komme seg inn i hytta. Jeg vet ikke hva den vil. Lørdag klokken 17.00. Jeg er livredd. Min kone er livredd. I dag vurderte jeg å sette fyr på bilen, bare for å se om røyken ville tiltrekke seg oppmerksomhet fra noen. Sara lot meg ikke gjøre det, siden det er vår eneste vei vekk herfra. Så vi pakket sammen sakene våre og bar alt ut i bilen i stedet. Kanskje vi kan fikse bilen når snøen smelter mer. Jeg ser at Sara stirrer mye ut i luften, og hun har ikke sagt mye siden hun så strekfiguren. Etter at jeg så tingen, har det påvirket meg også. Jeg har hatt migrene i dag.
Jeg har aldri hatt migrene før. Jeg vil beskytte min kone, men jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg tok Sara i å stirre på meg tidligere, nesten som i transe. Jeg spurte henne hva som var galt, og da sa hun «Den spiser oss». Raskt etterpå kom hun til seg selv igjen og spurte hvorfor jeg stirret på henne. Hun husker ikke at hun sa det, og vi klarer ikke å finne ut av hva det betyr. Denne tingen tuller med hodene våre. Søndag klokken 10. I går kveld var jeg oppe hele natten. Det snør lett. Alt var stille. Søndag klokken 19.00. I ettermiddag fant jeg fotspor på balkongen i overetasjen. De samme rektanglene som strekfiguren lager. Han var utenfor vinduet vårt igjen. Jeg børstet dem bort før Sara rakk å se dem. For en time siden sluttet det å snø, og nå er det skumring. Jeg kan se han i grensen til skogen. Jeg så han snu seg og gå inn i skogen igjen. Profilen hans er tynn som et stykke papir. Strekfiguren kom riktignok tilbake. Jeg tror vi kommer til å dø her. Mandag 12. november klokken 09.00. I går kveld rundt klokka 20 gikk jeg ut på balkongen for å ta meg en røyk. Jeg hørte en lyd bak meg og snudde meg for å se strekfiguren på taket 1,5 meter over meg. Jeg løp inn igjen for å ta tak i øksen og skrek til Sara at hun måtte finne noe å forsvare seg med. Jeg snudde meg for å løpe ut igjen og hørte strekfiguren løpe over meg på taket i samme retning. Da jeg kom ut, var tingen borte. Jeg så den løpe inn blant trærne igjen. Men det var annerledes. Den var høyere. Jeg tror det er mer enn én. Da jeg kom inn igjen, hadde Sara låst seg inne på badet i andre etasje. Hun var hysterisk og sa igjen og igjen at hun kom til å dø her. Jeg prøvde å gi henne biljardkøen, men hun ville ikke åpne døren. Jeg satte meg på sengen og ventet. På et tidspunkt må Sara ha sovnet, for alt ble stille. Det var da jeg hørte den gå rundt på kjøkkenet. Jeg rygget vekk fra soveromsdøren, og alt mot jeg hadde følt var borte. Den var i huset. Jeg ventet på flere lyder fra kjøkkenet, men hørte ingenting. Etter noen minutter hørte jeg endelig et dunk. Den var på trappene. Den var på vei opp trappene. Sakte, men høyt. Jeg banket på soveromsdøren fra min side, og ba den la oss være i fred. Sara skrek igjen og hulket høylytt. Den kunne skade meg, men jeg ville aldri la den skade familien min. Den stoppet da den kom til det øverste trinnet i trappen. Jeg kunne føle det fra den andre siden av døren. Den lagde ikke en lyd. Jeg prøvde å tenke meg frem til en strategi som ville gi meg overtaket hvis den angrep. Til slutt bestemte jeg meg for at hvis jeg åpnet døren, ville den slå strekfiguren nedover trappene. Jeg telte til 3, vred på håndtaket og sparket døren opp. Den svingte opp, og jeg så den svarte strekfiguren nede på trappeavsatsen
vendt mot meg. Den var mer enn 3 meter høy. Jeg ble fullstendig lammet av frykt i flere lange sekunder da den uten forvarsel begynte å løpe mot meg opp trappene. Jeg snublet tilbake i rommet så raskt jeg kunne, da jeg skjønte at døden i hendene på strekfiguren var mer enn døden. Verre enn døden. Den spiste deg. Den beholdt deg. Den stoppet ved det øverste trinnet, stakk hodet gjennom døren og tok 2 skritt inn i rommet. Den var bare en høy, svart skygge. Nesten mer som et tett fravær av lys enn solid svart. Da jeg innså at jeg fortsatt hadde øksen i hånden, beveget jeg meg mellom strekfiguren og baderomsdøren. Jeg løftet øksen for å angripe, og i det øyeblikket skrek strekfiguren. Lyden var ulik alt jeg noen gang hadde hørt før. Jeg ville holde meg for ørene mens jeg kjente at det tordnet inni hodet mitt. Jeg hørte at speilet på badet knuste av lyden. Jeg tenkte på Sara. Med det lille jeg hadde igjen av styrke, løp jeg mot tingen. Jeg holdt øksen høyt og slo den ned i brystet på skapningen. Om og om igjen. I det som føltes som en evighet, men som sannsynligvis bare var noen få sekunder. Den kastet meg til side, og jeg hørte kona mi skrike. Det er det siste jeg husker, før jeg besvimte. Da jeg åpnet øynene igjen, var det midt på morgenen. Min kone var borte. Baderomsdøren var borte. Og øksen var borte. Jeg lette etter Sara hele morgenen. Jeg gikk dypt inn i skogen. Jeg gikk i flere mil for å finne henne. Nå skal jeg sove noen minutter, og deretter skal jeg ut i skogen igjen for å finne henne. Jeg håper jeg møter strekfiguren. Hvis Sara er død, vil jeg også være død. Jeg tror det var det den ville i utgangspunktet. Mandag 12. november klokken 18.00. Det er i ferd med å bli mørkt, og det blir vanskeligere og vanskeligere å lete i skogen. I tankene mine hører jeg bare stemmen hennes. Den spiser oss, igjen og igjen. Hva har den gjort med henne? Jeg klarte ikke å redde henne. Etter alt som skjedde, klarte jeg ikke å redde henne. Da jeg først skjønte at jeg hadde glemt medisinene mine, stoppet snøstormen oss fra å dra. Men da jeg så strekfiguren, tenkte jeg at det hadde vært en velsignelse i forkledning. Jeg trengte å være klar i hodet og våken for å klare å beskytte familien min. Og jeg kunne ikke gjøre det mens jeg tok Haldol. Men til slutt utgjorde det ingen forskjell uansett. Jeg klarte ikke å redde henne. Bilen startet på første forsøk i dag tidlig. Skapningen lar meg dra. Jeg skal kjøre rundt til den andre siden av fjellet og gå til fots tilbake mot hytta. Kanskje jeg finner elven. Kanskje jeg finner Sara. Det ville være meningsløst å bli en dag til. Strekfiguren er borte. I hjertet mitt vet jeg at det stemmer. Temperaturen ligger nå under frysepunktet, og ovnen brenner ikke lenger. Veden er borte. Hvis jeg finner henne, kommer jeg tilbake og skriver mer i denne boken. Den er min eneste venn nå.
Aaron hadde sluttet å spille biljard for lenge siden, og vinen hadde ikke blitt rørt siden jeg begynte å lese. Vi stirret på hverandre, mens de siste ordene i dagboken hang i luften. Det så ut til at vi begge våknet fra vår lammende tilstand samtidig. Jeg kastet boken gjennom rommet, og Aaron rygget inn i en bokhylle og sa «Jesus! Dette er fake, ikke sant?» spurte jeg mens jeg reiste meg. Jeg trengte ikke glasset med vin lenger. Jeg trengte flasken. «Jeg vet ikke, Lins. Jeg vet ikke. Jeg tror ikke det.» «Fyren sa at han var forfatter», sa jeg. «Han ville nok bare skrive en skremmende historie for andre besøkende, selv om han virkelig tråkket over grensen og ble direkte opprørende.» Jeg tok en slurk vin og snudde meg for å se at Aaron så på trappene. «Du kan ikke være seriøs, Aaron. Det er skummelt, greit nok. Men kom igjen.» Omtrent som om han ikke hørte meg, begynte Aaron å gå opp trappene. Jeg vet ikke hva han ville se der oppe, men jeg satte fra meg vinen og fulgte etter han. Da jeg kom inn på soverommet, åpnet Aaron glassdøren. Jeg fulgte etter han ut på balkongen. Du kunne tydelig se tregrensen fra terrassen. Jeg så etter bevegelse i skogen, men så ingenting. Jeg snudde meg for å si noe til Aaron, og så at han studerte taket. Han kastet et blikk på meg og gikk inn igjen. Jeg fulgte etter han inn. Aaron travet rundt i rommet. «Hva?» Jeg begynte å bli irritert. «Alt er akkurat som i historien. Du kan se grensen til skogen, åkeren og taket fra balkongen. Og se.» Han pekte på det tilhørende badet. «Det er hengsler, men ingen dør. Det skal være en dør. Det er et bad. Og speilet?» «Hva?» avbrøt jeg. «Ble knust av strekfigurens skrik?» Han begynte å skremme meg. Aaron var vanligvis den mest logiske personen jeg kjente. «Strekfiguren? Har du i det hele tatt innsett hva du leste? Det var ingen strekfigur.» «Nei, jøss, sier du det?» «Nei, jeg mener, det har aldri vært det. Det siste innlegget hans om medisinen, hvordan de ble innesnødd og ikke kunne dra tilbake for å hente den. Haldol, det brukes for å behandle schizofreni. Lindsay, les det igjen. Hele greia er at han, side for side, sakte men sikkert, forsvinner inn i psykose. Helvete, kona hans visste at det skjedde.» «Dette er galskap, Aaron.» Jeg gikk inn på badet og så meg rundt. «Tror du noen døde her inne? For 4 dager siden?» Aaron ristet på hodet. «Jeg vet ikke. Jeg tror det er en mulighet for det. Dusjforhenget er revet ned. Speilet er ødelagt. Det ser absolutt ut som det kunne ha vært en slåsskamp her inne. Og døren, øksen, begge mangler.» Logikken bak konklusjonene hans begynte å synke inn. «Herregud, hvis dette er ekte, Aaron, vi ryddet og vasket hele dette stedet fra gulv til tak da vi kom hit. Hvis det var et drap her, har vi ødelagt alle bevisene.» «Vi visste ikke om det. Vi visste ikke at noen døde her. Vi vet fortsatt ikke, Aaron.» «Hvor er liket?» «Jeg vet ikke. Kanskje det er begravet i skogen?» «Vi må dra. Vi må dra og hente hjelp. La oss ta med boken til politiet og fortelle dem hva vi fant da vi kom hit. Bare for å være sikre.» «Greit. Ok, Jesus, denne fyren kan komme tilbake når som helst. La oss komme oss vekk herfra.» Vi hadde akkurat begynt ned trappene da en annen tanke gikk opp for meg. Jeg stoppet på avsatsen. «Aaron?» Han snudde seg. «Ja?» «Han sa at brannen i ovnen
hadde sluttet å brenne. La du ved inn i ovnen da du fyrte opp? Nei, det var nesten mørkt. Jeg kunne ikke se ved. Men den ovnen har brent i nesten en hel dag. Jeg kunne se implikasjonen av det jeg sa i ansiktet hans. Aaron, hva er det vi har brent? Han løp mot kjellerdøren, og jeg fulgte etter. Da han åpnet døren, jeg kan ikke beskrive hva som strømmet opp nedenfra. Det var en varm, skarp, tung luft. Jeg sto på det øverste trinnet da Aaron gikk ned i kjelleren. Øksen er her nede. Jeg trakk pusten dypt og fulgte han nedover trappene. Jeg stoppet på det nederste trappetrinnet og nektet å gå lenger. Det var fortsatt veldig mørkt, men lyset fra døren øverst i trappene og en myk oransje glød bak i rommet hjalp litt. Aaron knelte foran døren til ovnen. Han så bort på meg, og jeg nikket. Aaron snudde sakte på håndtaket og åpnet ovnsdøren. Ilden inne i ovnen lyste opp ansiktet hans, og etter et lite øyeblikk fortalte redselen i ansiktet hans alt jeg trengte å vite. De fant Jason Harding mindre enn ett døgn senere. Han hadde hengt seg ute i skogen, 50 meter fra hytta. Han hadde faktisk hengt der da vi kom dit søndag 18. november. Jeg har ofte lurt på om han hengte seg fordi han ville være sammen med sin kone, eller om han hengte seg fordi han innså hva han hadde gjort. Jeg håpet på det sistnevnte fordi jeg hatet han så mye. Ikke fordi han hadde en psykisk lidelse, ikke for forbrytelsen hans, men for det han gjorde mot oss. Sarah Harding hadde brent i den ovnen i en hel dag, og i en hel dag hadde vi pustet inn hvert atom i kroppen hennes. Vi hadde holdt varmen ved hjelp av kjøttet fra liket hennes. Hvorfor luktet det ikke? Vi fikk en vitenskapelig forklaring der høye brenntemperaturer, mange år med infusjon av furu og baderomsdøra som brant der inne sammen med henne, som forklaring på hvorfor. Men det stoppet ikke marerittene. Saken skapte overskrifter, i hvert fall lokalt. Den ble kalt Mordhytta. Aaron og jeg klarte å forhindre at navnene våre ble assosiert med Paradise Pine gjennom en avtale om anonymitet i vitneforklaringene våre. Vi fortalte aldri våre venner eller familie at vi var involverte. Vi prøvde bare å glemme. Paradise Pine står der fortsatt den dag i dag. Den er til og med tilgjengelig for leie. Eieren insisterte på å få beholde gjesteboken, så politiavdelingen rev ut Jason Hardings sider og ga den tilbake til henne. Den står fortsatt på bordet ved siden av bokhylla, og leietakere leser den fortsatt og skriver i den om sine egne besøk. Jeg synes synd på de menneskene. Jeg vet at de lurer på hvorfor noen sider er revet ut, og de vil aldri få vite hva som ble skrevet på dem. De vil le av badet uten dør, og lure på hvorfor det kommer en sur lukt fra ovnen i kjelleren. Men de skjønner ikke hvorfor. For etter at overskriftene i avisene om det grusomme drapet begynte å forsvinne fra rampelyset, ga eieren nytt navn til hytta. Og nå vil de som bestiller et opphold der, aldri få vite at de tar med familiene sine til den berømte Mordhytta. De vil ikke finne ut
at ovnen som varmer dem om natten er der hun brant. De vil ikke innse at treet barna deres klatrer i er det som Jason Harding hang i. For de kan ikke vite at stedet der de sover faktisk er Paradise Pine. Takk for at du hørte på denne episoden av Skrem deg bort. Link til nettsiden til CK Walker er lagt i beskrivelsen til denne podcasten hvis du har lyst til å lese noen av historiene hennes. Jeg kommer nok helt sikkert til å dekke flere av historiene hennes i fremtiden. Som alltid, hvis du har en historie, et emne eller hva som helst du vil jeg skal dekke på denne podcasten, så kan du sende meg mail på skremdegbort@gmail.com. Jeg håper dere får en fantastisk uke. God natt eller god morgen. Vi snakkes snart.